Hei, jeg heter Erin Nordal og er nestleder i Europeisk studentunion, paraplyorganisasjonen som representerer 47 nasjonale studentorganisasjoner i 39 forskjellige land. Blant annet så er NSO et av våre medlemslag, og gjennom disse medlemslagene så representerer vi over 13 millioner studenter og deres interesser på både europeisk og globalt nivå. Jeg er også internasjonal student, født og oppvokst i USA til 2 amerikanske foreldre. I 2009 var jeg utvekslingsstudent i Tyskland, og da hadde jeg et valg. Jeg kunne fortsette å studere i Tyskland, som jo hadde gratis høyere utdanning, men jeg var ikke så særlig fornøyd med kvaliteten i utdanningen. Jeg kunne reise tilbake til USA og betale for å fortsette studiene mine ved universitetet i Minnesota, som jeg var veldig fornøyd med, og som er et bra universitet. Eller jeg kunne ta sjansen og komme og studere i Norge, et land som tilbydde gratis høyere utdanning, og ut ifra det jeg hørte og så var det av god kvalitet. Valget ble da ganske lett, og jeg valgte å fortsette studiene mine ved universitetet i Bergen. Jeg begynte å lære meg norsk. Jeg tok emner med undervisning og eksamen på norsk. Og allerede i løpet av det første året så oppdaget jeg at i motsetning til hvordan ting var i USA, så hadde studentene faktisk en reell rett til å bli representert, og de ble hørt, og at jeg kunne være med å påvirke og forbedre studiene mine. Allerede i 2011 ble jeg valgt som nestleder i studentparlamentet ved Universitetet i Bergen. Så i 2012 ble jeg valgt til internasjonalt ansvarlig i NSO. Jeg følte meg hjemme med å representere norske studenter. Jeg begynte å bli engasjert i det kommende stortingsvalget, og jeg trivdes veldig godt blant de kollegene som virkelig brente for kvalitet og tilgang til høyere utdanning. Med norske studenter sin støtte så ble jeg nominert og valgt inn i Europeisk studentunion sitt arbeidsutvalg. Og nå i år ble jeg valgt til nestleder og jobber fulltid med å lede organisasjonen og drive lobbyvirksomhet i Brussel. Jeg fikk til og med en veldig hyggelig SMS fra kunnskapsministeren Torbjørn Røe Isaksen med gratulasjoner når jeg ble valgt. Jeg har en norsk bachelorgrad, og jeg har 1 år igjen av studiene mine med mastergraden min. Jeg føler meg helt norsk. Og etter jeg er ferdig med studiene mine, så kommer jeg til å fortsette å bo og jobbe i Norge. Og jeg er ikke alene om dette. Over halvparten av de som fullfører en hel grad i Norge, blir jo værende i Norge. Og dette tallet vokser raskt. Poenget mitt er at alt av dette hadde aldri skjedd, om ikke det var for at jeg kunne få disse mulighetene helt gratis. Om jeg hadde måttet betale, så hadde jeg aldri kommet hit. Jeg kunne lett ha valgt å bli i Tyskland, der det var gratis, selv om jeg ikke var så veldig fornøyd med kvaliteten. Eller jeg kunne reise tilbake til USA og være blant familien min og vennene mine på et universitet som jeg virkelig trivdes på. Og jeg er heller ikke alene om dette. Se på Sverige, for eksempel, og hva som skjedde når de innførte skolepenger. Å studere i Sverige var aldri blant alternativene mine. Det var aldri på listen min. Og dette var, og fortsatt er, på grunn av at det er svindyrt. Jeg hadde aldri hatt råd til å bli i Norge, bo her i et dyrt land, og betale for studiene mine. Jeg bryr meg veldig om Norge sin fremtid. Lommeboken min er kanskje ikke så veldig stor, men jeg tror at jeg har mye å bidra med. Stopp skolepenger.